espera. Ты он, это лобот, ну. О, собака, ви. Он в углах, как зайка фрей. Ja, jeg ser det, jeg nå. Her er jeg, ja. Skal du på land, du, eller? Du drømmer noe, jeg er nervøs når jeg følger meg nå. Kjønner du datter til meg, eller? Jeg vet ikke. Det er rolig å holde deg her. Hun har ikke vært der. Nei. Hei, hei, rundt deg, rundt deg. Hei, Moss. Nei, ikke noe sånt, Pell. Se ikke på noe for noe. Nei. Nei, vi går vekk med den på annen. Nei, vekk med håret ditt, Vegard. Håret! Mann med en akkastol. Hva syr den i håret? Leon, jeg vil se. Mann med en akkastol. Hva? En mann med en akkastol. Han har ikke syr i dag, håret. Nei! Jeg har ikke krasjt det, Vegard, for det blir ikke noen filmstjerne. Si noe, Karel. Krasjen! Hva har du til godt å si da, Karel? Ja. Sjåfør, du får kjøre rundt han. Men forresten, jeg filmet han tidligere på bånd, jeg. Ingen vet. Stopp. Hvis de kjører båten, her. Jeg er mot solen nå. Sigbjørn er på lat. Nei, ikke sånne grå bakking og sånn dritt. Se hva jeg gjør.
Sätt full mikrofon, Åke. Jo, det är bra.